Kjære Jens, både du og jeg vet at klimaendringen er en av de største utfordringene som verden står overfor. Og nettopp derfor så må vi vise klimaansvar, og så må vi kutte klimagassutslippene her hjemme. Jeg håper at Arbeiderpartiet kan være med og bidra til at vi faktisk får en ambisiøs klimamelding som sier at utslippene skal kuttes i Norge, og som viser hvordan det skal gjøres, og hvordan vi kan bygge et Norge for fremtiden. Natur og Ungdom er klar. Er du?